Hallo, velkommen tilbake til løsningsforslaget på lasermålingene. Nå skal jeg bare rette opp i en feil jeg gjorde i video nummer 2. Jeg fikk et svar, den farten man må kjøre raskere enn for å få bot. Altså, hvis du er over den farten her, så er det 0, hvordan blir det da? Det er 0,1% sannsynlighet at det er tilfeldig at politiet måler den hastigheten. Så det er veldig lite sannsynlig at man måler den hastigheten der. Derfor så er det sånn at hvis du kjører fortere enn den hastigheten, så får du bot. Da har du virkelig kjørt over. Så det er liksom, det er signifikant over. Men det tallet er litt gærent, fordi jeg leste av 3,9 her. Og det er feil. Jeg leste faktisk egentlig av, i tabellen så er det 3,09 man skal lese av. Det er det høyeste settverdien. Sett lik 3,09, det er den høyeste settverdien vi kan finne i tabellen. Så, og det tilsvarer da sannsynligheten 0,99. Ok, så dette regnestykket blir litt gærent. Så det er 3,09 er lik V minus 50 over 1,5. Da får vi 1,5 ganger 3,09. Får vi 4,635 er lik V minus 50, og det tilsvarer farten 54,6 kilometer i tiden. Det er bare i tilfelle noen fant løsningsforslaget for dette her, så ser man at det var litt feil, den her. Det var bare en detalj. Neste oppgave. Ja. Da skal vi se på, da er det sånn at de som har fått bot, de mener jo at politiet tar feil. Det er alt for høy hastighet, mener de. Dermed så er politiet greie, de sier at ja, vi kan måle farten til 10 biler, som alle kjører i nøyaktig 50 km i timen, altså at førerne passer på at det er 50 km i timen. Så da målte de 10 bilene, og politiet målte da disse fartene her da. Ok. Da skal vi se litt på hvordan vi skal få løst dette her. Vi må bruke hypotesetesting for å så finne ut av om det er et signifikant avvik det politiet har målt i forhold til det som man skulle forvente. Og nå må vi ta gjennomsnittet av disse hastighetene her. Og da, altså, vi har tatt et utvalg av en normalfordelt befolkning som kjører bil. Vi har tatt et utvalg, og da blir det litt spesielt. Med tanke på standardavviket blir annerledes, men forventningsverdien er lik. Så vi skal gjøre hypotesetesting. Test. Av normalfordelt utvalg. Ok. Det er det vi skal gjøre. Og da er det sånn at vi tar gjennomsnittet av mange, mange målinger. Det blir da x1 pluss x2 pluss x3 pluss 22 pluss xn. Og så tar vi og deler det på n, antallet. Så i tilfellet her så har vi da mange målinger. Nå skal ikke jeg regne ut det mens dere ser på. Med 50,2 pluss 50,3, som man ser fra oppgaven, pluss delt på 10 målinger, og da får vi snittet 50,44. Bare dobbeltsjekke det. Yes, 50,44. Og så er det standard, så dette er det er 50,44, greit. Forventningsverdien for en sum, så man må ta, man må skrive E av forventningsverdien av, sorry, ikke sum, men gjennomsnittet. Dette her er fra disse formlene her, tar vi fra N ganger my delt på N. Så forventningsverdien er det samme som forventningsverdien for en sum. Og så deler vi det på antallet n da.
Forventningsverdi for en sum er n ganger my. Det er sentralgrensesetningen som sier det. Og skal bare passe på noe her. Men så deler vi på antallet målinger, som er n, og da forsvinner disse her, så forventningsverdien for dette gjennomsnittet er akkurat det samme som forventningsverdien for hver av de. Og den er lik, for det er normalfordelt. Standardavviket for et gjennomsnitt, det er standardavviket for summen, og det er sigma ganger roten av n. Det er standardavviket for en sum, det får man fra sentralgrensesetningen, så deler vi det på antall målinger, sånn som vi gjorde her, og da får vi sigma over roten av n. Så roten av n delt på n, da kan vi forkorte, så får du roten av n under. Ok. Kanskje ikke to strekker under der, så da tar vi heller 1,5 delt på roten av 10. Og det blir 1,5 delt på roten av 10. Så standardavviket er 0,47. Sånn. Nå fikk vi et mindre standardavvik for utvalget enn det som var for selve, for hver av verdiene i den normalfordelte fordelingen, kan man kanskje kalle det. Og en liten kort forklaring på hvorfor det er sånn. Hvis vi har den normalfordelte befolkningen som kjører bil, de er normalfordelt rundt 50 i fart, disse bilene, pluss 3 standardavvik ut, da er vi på 51,5. Ok. For det standardavviket var, nei, 3, sorry, ikke 51,5. 50, hva blir det? 1,5 ganger 3. 54,5 kilometer i timen. Så det er, hvis du plukker ut en person herfra, så er det ganske stor spredning i en hel befolkning. Men dersom du tar ut et utvalg, kanskje vi bare skal ta det første tegnet, det første utvalget rett under. La oss si at vi tar 100 personer. Nei, så vi kan ta det tilfellet her da. At vi tar 10 personer. Så sigma er lik 1,5 over roten av 10, og det blir 0,47. Og 3 sigma, grunnen til at jeg bruker 3 sigma og snakker om det, er at 3 sigma er i grenseland, omtrent der hvor den halen begynner å gå ned veldig nærme x-aksen. Så 99,7% av alle målinger ligger mellom der hvor halen nesten ser ut for det utrente øyet og går helt ned. Så de fleste målinger ligger der hvor vi ser denne kurven da. Men de fortsetter jo egentlig bortover. 3 sigma, det er da her ute. Sånn er det. Det er sånn det er definert. Så 3 sigma er der, og da må jeg regne ut 3 sigma for dette standardavviket her også. Og det blir da ca. 1,5. Så da skal vi ligge på 51,5 da. Så hvis dette er 55 omtrent her, dette her omtrent er 55, så setter vi den som 55. Da blir det 1, 2, 3, 4, 5, så halvannen er her da. 51,5. Så det er pluss 3 sigma her. Så normalfordelingskurven vil da faktisk bli fryktelig høy og spiss. Fordi det er et mye mindre standardavvik nå. Og en årsak til at det blir et mindre standardavvik når du tar et sånt uttak, du kan se på det på to måter. I hvert fall så jeg vil se på det på to måter. Den ene måten er at hvis du plukker ut en person fra hele den norske befolkning, så er det en ganske stor usikkerhet knyttet til den ene personen, altså den kan være hvem som helst. Men tar du ut 10 personer, da så har du allerede tatt liksom du har jevnet ut de personene du tar ut.
Så hvis en av de 10 personene ligger langt unna, altså la oss si den der personen er skikkelig off, den personen kjører i 90 km i timen i 50-sone. Mens hvis det er en person her inne som kjører i 90 km i timen i 50-sonen, så vil du på en måte, på gjennomsnittet, så vil ikke det få så stor betydning. Så gjennomsnittet smuder ut den hva kan man si, ville verdien, den ekstreme verdien som den ene personen har, og du smuder ut på grunn av at du tar ut flere av gangen. Her så tar vi ut en person av hele normalfordelingen. Da er det stor usikkerhet. Hvis du tar ut 10 av gangen, så blir det litt mindre usikkerhet rundt den målingen du vil se når du tar ut de 10. Hvis vi går enda et hakk videre, hvis vi tar for eksempel 100 personer, da får vi 0,15 i standardavvik, og da blir 3 sigma lik 0,45. Så da ligger vi på, hvis dette var 55, da ligger vi her da. 50,45. Den blir spist den. Den blir enda smalere, den normalfordelingen. Fordi nå har vi tatt ut 100 personer. Hvis vi tar ut 100 personer, så blir det gjennomsnittet av de er veldig jevnt rundt det 50. Sånn at du vil ikke få så stort standardavvik da. Det blir smalere og smalere. Og la oss bare dra dette helt fram til at sigma er lik 1,5 delt på roten av hele Norges befolkning. 5 ganger 10 i sjette. Hva er det? 1,5 delt på kvadratroten av 5 ganger 10 i sjette. Det er 6,7 ganger 10 i minus fjerde. Det tallet er så lite at det er, i hvert fall på den skalaen vi velger å plotte dette her på nå, så er normalfordelingen, ser den sånn ut. Det er en strek. Det er normalfordelingen hvis du tar ut, hvis du tar hele utvalget, hvis hele utvalget er 5 ganger 10 i sjette personer, hvis du tar ut hele utvalget, så vil du forvente å, da er det ingen usikkerhet i verdien, fordi du vil forvente å få 50. Det er ingen usikkerhet når du tar hele befolkningen, det er det som er forventningsverdien. Du forventer å få 50, det er ikke noe, hvis du tar ut alle, det er ikke noe usikkerhet lenger, for det har blitt jevnet ut. Så dette var litt digresjon for hvorfor du får lavere standardavvik når du tar et utvalg. Men på den andre siden, så ser jeg på dette som at du tar ut, du ser på normalfordelingen for et lite utvalg i den nye oppsettet vi har laget oss her. Så derfor, hvis det er veldig få personer der, for å kunne si noe statistisk korrekt, så må vi være mye strengere med usikkerheten. For at ting skal være statistisk korrekte, så må vi ha lav usikkerhet på det vi har målt. Eller, ja. Så det er sånn jeg ser på det, at når du har færre personer enn hele befolkningen du plukker ut fra, så er det, må vi liksom være strengere i statistikken. Men jeg tror egentlig det er den første forklaringen som er den riktigste. Det er ikke lett å lese seg opp på dette her. Google er din venn, kan man si, men det er ganske kompliserte forklaringer der ute, og ingen kan si dette på en enkel måte. Yes. Men vi skal fortsette på normalfordeling for denne fartsmålingen. Så vi skal nå sjekke med hypotesetesting. Vi skal sjekke, ja, vi kan ta over ikke alt dette her. Erase all, sånn. Hypotesetestingen. Sånn. Så vi tenker at H0, det er at gjennomsnittsfarten er lik 50 km i timen. Det er helt riktig, det er den farten.
mens alternativ hypotese vil si at gjennomsnittsfarten er større enn 50 km i timen. Så det er det vi skal finne ut av da. Hva er sannsynligheten for å, nå må jeg bare tenke meg litt om, nei, vi var ikke 50. 50,44 km i timen. Hva er sannsynligheten for å ligge 50,44 og oppover? Så det er da 50, og så er det, fant vi ut av, 3 sigma var, det var, gå tilbake. 3 sigma for den her var 51,5. Pluss 3 sigma er lik 51,5. Så 50,4 ligger et eller annet sted midtveis, en tredjedel på veien da. 50,44 ligger omtrent her. Så hva er sannsynligheten for å ligge over? Hva er sannsynligheten for å ligge over 50,44? Da bruker vi sannsynlighetskalkulatoren. Den har jeg tatt fram nå. Sånn. Vi setter inn... Forventningsverdien er 50, og standardavvik er 0,47. Og så ønsker vi å være over 50,44. Så P av x større eller lik 50,44 er lik 0,175, er lik 17,5%. Så da går jeg tilbake til vinduet mitt. Og sannsynligheten for å være større eller lik 50,44 er 17,5%. Hvis vi sammenligner dette her med en p-verdi på 5%, så ser vi at 17,5% er større enn 5%. Dermed kan vi beholde nullhypotesen. Og jeg skriver H0. H0. Det vil si at det er ganske sannsynlig at det var tilfeldigheter som gjorde at man målte 50,44. Hvis gjennomsnittet hadde vært en del høyere, kanskje gjennomsnittet hadde vært rundt 51,2. Da skal vi sjekke det. Hvis da... Alternativ. Vi gjør en, politiet gjør en alternativ måling en annen dag med en annen laserpistol. Hvis det var 51,2 kanskje, så kan vi se hva sannsynligheten for det er. 51,2. Nå sjekker vi fort i kalkulatoren. 51,2. Her har vi da 0,005. 0,0053, og det er det samme som 0,5%. Så hvis gjennomsnittsfarten hadde vært noe høyere, det er ikke så veldig mye høyere, men gjennomsnittsfarten hadde vært 51,2 for eksempel, så hadde det vært helt åpenbart at dette ikke var tilfeldig. Det er veldig lav sannsynlighet for å ligge så langt over når den er normalfordelt. Så da hadde det måttet sjekke den laserpistolen. Så i dette tilfellet her så kan ikke disse bilførerne få tilbakebetalt boten de har betalt, fordi de kjørte faktisk for fort. Takk for at du så på. Ha en fin dag videre.